til ett som kanska vidkommande som mer nevna, jeg vet ikke. Til det at jeg har gjort nek video, og jeg har trutja kanaler, ja? Og videoen kommer jo imisk. Som av dem bøgnløs båan, og som av dem opptøker av møte. Og ta det båan så ganske særlig med bia først, og vi får inn i skriftene, vi tar som et evne, og ta endar vi og Jesu navn i Amen. Men så er det båan eller læra ur Bibelen. Men til at være tryggvande nu sørste tog til òsne jeg fylgja vi gongtene til vi vanta Jesus atter. Det stender i Hebreerbrevnen at han kommer etter tøymon som vanta etter seg. Vanta eller boja. Det som vanta han, det som boja etter honom, det som vanta etter honom. Og det vil si, og han sier òsne, ta det suttje alt det her henta. Ta litt opp høyden tykkara. Og han tar som å være edruer, og at kjenne tøyarteknene. Han sier jo at han tid, det du har kjenne av luftene, men du har ikke kjenne tøyarteknene. Vi skulle kjenne tøyarteknene, og det som man som tryggvant alltid morlamen i opptidene av det som skal hente, det som skal hente, bant av en Jesus som ratter, at det sørste rujtje skal røysa seg. Djaursens rujtje og antikrist og pengaless skipan her öll skulle få öll til anna og i høgre hånd og utan det her at det kunne ikke kjeipa til å selja. Så negv av mun innsløven eggløyngar det at det kunne godt være politisk liddeie og politiske vimersingar til ting som hendte i Førjun og frafadli og anstigtenar og alt dette forskjellige. Men det skal du sutja vi bibelskun brillen oppja. Om jeg alltid relaterer det bøgnløs til noe i skriftene, eller ikke, så det at altså hvis jeg utletter at relaterer det bøgnløs til skriftene, så det at jeg har gjort det så ofte avur. Og jeg råkner vi at han som lurer etter meg hever en bibelskan kunnløyga. Så at min video imisk, og i som videoen det bare min mening om tingene. Og det skal du ikke teka som så sier Herren. Det jo ikke myndelagen om meg sjalvun. Myndelagen bæra Guds år. Og du skal kanskje være væren for å blanda mutt og poeta som Bibelen lærer. Jeg halte meg ikke være nekka myndelagen om meg sjalvun. Og sånn tar jeg tås om korona og sånt. Så det og tøyartekjen til nekka som oppi i tøyene og jeg sier mine mening om det og hva de halte det være og at de halte det en ønd elita som gjør det og det og det og nekva at vi kan skal leva som konspirasjonsteorier og det så øyla stigmatisera år har du konspirasjonsteori så det slett ordan men hva en konspirasjonsteori? Det en teori om tar øndu elitene at vi halda til at tar hava helt sikkert gjørst en konspirasjon som kvært og en samansvaring og en atlan gjerra det ikke møtas det ikke øyne for året nere i Davos i Sveis det gjerra det vust og hva det anna enn konspirasjonsteorier tar gjerra atlaner om for alla mannatna og sjálvandi avvirka det okkur öll. Skal man ikke fylgja vidt tøy? Sjálvandi gjør man det. Sagt du så at du lustar etter min videoen, så skal du ikke komme inn og ok, jeg hørte i 8 video her som han lærte Bibelene, og han enda i Amen, og han bæ, og alt mulig, og det var godt. Nå lustar jeg etter omkring øren. Hvert blandar han alt mulig saman, altså. Nei, det gjør ikke. Det som langt har sagt, vet du, det sunt av de eggløyngar, ting som suttje, som vil gjøre det her verst vi.
Og det teker du bare som det er. Og det er ikke noe lærer, men det er en eggløying. Men ting som men det som vi tar oss om, det er alltid vi bøyblene som grundarlega. Og det skal suttjast og ljøsen av bøyblene. Og det hever vi frafallega gjerra, det hever vi enda tøyna gjerra. Det hever vi tar det a gjerra som skulle være ønsk og det er Sodom og Gomorra, og tar er her. Og så videre. Og det hever vi oppenberingen av 13 a gjerra. Djaure som skal røysa seg. Pengene skulle være avskaffa her. Kontanter være øynda ikke mer til. Heldur ikke kort. Du først et eller annet i håndene. Om det er et chip, eller det er en tatuering, eller det er bare en eller annen straler som fer i håndene. Et eller annet skal være kort i håndene. Og jeg knøyde alt dette koronatvattelig oppi til jeg sier til ikke være djørsensmerke, men sier til være et undangang og fenomen. Nekka som skal rutta slauna fyrir tog. Om tar vil jeg sige det, så det vil jeg da ikke sige. Men jeg vet det, og det er min mening, og du sier det. Om du så er det øynjer vi ætlen som sier, det er sånn ekka helt anna. Men jeg har så rett til å sige min mening. Og du er rett til å lusta, eller lett å være, akkurat som du vil. Come on.